Jeg heter Lena Lisjorda, og det her dattera mi, Marie Lisjorda. Og vi holder til her på Lisjordestølen. Hos oss så kan du oppleve følelsen av å være på en støl som i drift. For vi hadde veldig mange som var innom i utgangspunktet. Og så tenkte jeg at det her kan vi jo gjøre på ordentlig. Og så bestemte vi oss for å gå all in, kjøpe benker og sette på kaffen. Altså publikum fra 2 til 80 kommer hit innom oss. Og det er så koselig å se at folk koser seg når de er her. Og det som jeg tenkte da, når jeg åpnet stølen, det var akkurat det. Det var det at folk skulle kunne kose seg og kjenne den gode energien som på en støl. La sekundene gå litt grann saktere og nyte. Da håper jeg at dere har lyst til å komme innom oss på besøk mens vi her på sommeren.